kort par 4. Ja, 227 meter. Her er det bare å gønne på, er det ikke det? Det er jo sikkert ikke smart å gjøre, men vi gjør det likevel, vi. Det er helt riktig. Jeg må bare sørge for at det her ikke blir en av mine berykta slicer, for da er den gone. Ai. Er det faen meg mulig? Nå nærmer vi oss hovedmålet for turen, Fredrik. Det gjør vi. Nå har vi kommet oss til Bodø Golfpark. Ja, og vi ser de første tegnene på dit vi skal ende opp med Lofotveggen i bakgrunnen her. Nå skal vi prøve Bodø Golfpark først. Vi tror det er en litt sånn perle på veien. Så det er bare å kjøre på. Starte med kort par 3. Yes. Lykke til. Lykke til. Nå har jeg gjort noe dumt. Nå har jeg lagt den der mic-greia nedi den lomma jeg har baller. Det går ikke. Faen, nå vanskelig det skulle være å treffe green på et par 3 hull som var 100 meter. Da. Det er de korte vi har problemer med, da. Der er vi. Aldri vært så langt nord, jeg. Det har kanskje vært en av de banene jeg har gledet meg mest til. Jeg har litt trua på at den her skal gi oss en øyeblikk som vi vil huske. Ja, så virker den litt flat. Litt flatere gjør jo ingenting. Nei, det gjør ingenting. Skjenkegaranti, da. Herlig. Starte med en par, det er jaggu ikke ofte. Da er vi i gang. Bodø Golfpark. Nydelig så langt. Nå er jeg bra. Fredrik har hatt en litt lei tendens til å skjenke 56-graderen sin. Han har gjort det hele turen. Så det var første slaget han faktisk traff, så jeg håper det fortsetter. Han blir så sykt dårlig humør. Altså, når man ser bortover her, så kommer det ikke til å bli noe mindre sykt. Der er vi. Bra trøkk i de P790-hjernene dine. P790, baby. Den føltes litt kortslutt, ja. Bra. Herlig. Par. Par på duell her. Nå begynner vi å spille golf. Det begynner å komme seg nå, altså. Vi går akkurat i form til Lofoten. Det er helt perfekt. Ja. Det var ikke det vi timet inn da. Jo, det var det. Se det hullet her, da. Ok, Petter. Kort par 4. Her er det bare å gønne på, er det ikke det? Det er jo sikkert ikke smart å gjøre, men vi gjør det likevel, vi. Ai. Er det faen meg mulig? Vi tar det igjen. Nå er vi her i de omgivelsene, men det er helt utrolig hvor mye et dårlig slag altså kan gjøre med humøret. En drive rett, men slicen er tilbake rett ut i skogen, og humøret ditt bare faller. Og det burde du egentlig ikke la det gjøre når du er her, men det er dessverre helt umulig å styre, så man blir jo bare lei seg irritert i stedet for å fokusere på hvor herlig det er å spille golf her. Ikke hadde vi flaks at den lå i den lomma her ellers, så den er nok gone. Da er det bare å finne frem et nytt ballerør med TP5X. Det er ikke det første, og det er sikkert ikke det siste i løpet av en tur der, men sånn er det. Og det er god putt. Og satt den for par nå, det hadde forbedret humøret mitt. Hva er det du putter for her nå? Det er birdie. Må slå den fram, da. Aldri opp, aldri inn. Bra par. Ta paret. Gjør det. Se her, St. Andrews bru midt i Bodø.
Det jeg liker, at det er så mye bevegelse i vann rundt omkring på en mann her. Ja, det blir veldig liv her, da. Ja. Det er bra. Ja, det er en fantastisk stand. Og hadde egentlig ikke spilt noen rolle om det var i dårlig stand. Nei, det var For riktig. sånn som det ser ut her, så er det ganske vilt, altså. Siste hullet. Siste det avslutter godt nå. Ja, vi må avslutte med stil, synes jeg. Den banen her fortjener en god avslutning. Helt enig. Få kjøre første, da. Ja. Bra drive. Den var god på siste hullet. Det her har vært helt awesome, rett og slett. Ja, det har vært en helt vill opplevelse. Personlig så ville jeg snudd front og back. Da. Avslutta med back. Ja. Ja da. Samtidig så er du litt sliten når du nærmer deg hull 15, begynner du å kjenne det, så at man kanskje får den wow-opplevelsen på starten. Ja, det er ikke sånn at alle alltid spiller 18 hull. Så. Nei. Sånn sett sier du mening. Men personlig så er det sånn, ja, spare beste til slutt. Det er sånn jeg gjør når jeg spiser. Sparer alltid beste til slutt. Ja. Det Det vil alltid si at du spiser opp maten, da. Ja, men hvis jeg spiser biff med poteter for eksempel, så sparer jeg biffen til slutt. Siste biten er alltid biff. Ok, men tenk om du blir mett, da. Ja, Da trykker du deg i det siste, for det beste kommer til slutt. Jo, men det er jo porsjonsbegrensning, da. Du må passe på at du ikke lager for mye mat. Og hvis du da blir mett, så må du bare trykke i deg, hvis du har igjen biff. Jeg spiser alltid biffen til slutt. Bare poteter først. Vi blander jo litt, men den siste biten er alltid biff. Det er det som er poenget. Ok. Så gjerrig, da. Nå får dere servert høyklasses golf her. Takk for runden. Oppsummere Bodø Golfpark. Ett ord, nydelig. Hit skal vi tilbake. Yes. Narvik neste. Narvik neste. Allerede kommet oss gjennom hull 1 på Narvik her på morgenskvisten. Det har vi. Minner meg litt om Elverum, faktisk. Ja, Som bortsett fra de svære fjellene som er rundt. Da. selvfølgelig de fjellene har det ikke på Elverum, men trærne og naturen som ellers minner ganske mye om det. Ja. Morsom bane. Ja, første hullet var gøy. Ja. Vi får se hva resten har å by på. Man blir aldri lei å slå inn i den backdropen. Nei, det er nydelig å se på. Får bare sette i gang, vel? Komme Gjør det. til Lofoten etter hvert. Ja, kjør. Den er snorrett over skogen, da. Den var rett opp. Hørtes ut som den landet et sted, i hvert fall. Det gjorde den. Det er ganske mektig utslag der. Ja, det er helt rått. Men her ser du på en måte viktigheten da, av å spille fra riktig tidssted. Du må over vannet her. Du må over vannet, sånn ca. 120 meter. Og golf er mye morsommere hvis du slipper å tenke på de type hindrene på utslagene dine. Det vannet skal jo ikke være i spill for oss fra her, Nei, men for noen andre så ville det vært det. vi håper jo at det ikke skal være i spill da, Ja, så får vi vi se. får se. Fantastisk jevne griner her, da, vet du. Det er ikke som å putte på is, men det er jevnt. Det hjelper ikke det når du ikke klarer å lese det. Herlig.
And we move on. Bra slag, Petter. Golf er gøy når det går bra, ass. Jeg har alltid likt å reise rundt og spille nye baner. Jeg synes det er en ting av det morsomme med å ikke helt vite hva du kommer til. Å lese baneguiden og liksom forberede deg før hvert hull. Det synes jeg gjør golfen mye morsommere. Det er gøy at det funker, for en gangs skyld. Siste innspillet på Narvik. Det er det. Hva sitter du igjen med? Nei, det er hull 10. Ja. Det er, altså, sånn generelt så er det veldig god stand bana. Men det jeg kommer til å huske er hull 10. Definitivt, og det må jo være et av de flotteste golfhullene i Norge. Ja, det tror jeg. Det er i hvert fall på topp 10 på lista mi. Med elva rennende bak der og... Ja. Nei, det var helt nydelig. Og så har greenet vært vanvittig bra. Vi må huske at vi begynner å bli ganske langt nord. Ja. Det er verdens nest nordligste 18-hullsbane. Det er det. Det er fantastiske greener. Vi får sette den her inntil nå. Yes, neste slaget vi slår er på Lofoten. Åh, det skader ikke det.